Hvordan planlegger, gjennomfører og evaluerer man trening på en profesjonell måte? Det unike programmet Bachelor i trening gir deg både teoretisk kunnskap og praktisk erfaring. Nesten 50% av undervisningen er praktisk. Programmet går over 3 år. Du får lære deg om styrketrening, sportscoaching, utholdenhetstrening, bevegelseslæring og treningsutvikling. Du lærer deg også om for eksempel idrettsskader, rehabilitering og ernæring. På høsten i det andre studieåret kan du dra på utveksling til Europa med stipendordning, eller til USA eller New Zealand. Studiet gir deg jobbmuligheter som personlig trener, miljøarbeider, trener av eldre i institusjon, trener i idrettslag, folkehelsekoordinator, fysisk trener i toppidrett, treningsveileder, trening av funksjonshemmede og mange andre muligheter. Kom til Campus Bodø. Og velkommen til oss på Nord Universitet.